For rundt en uke siden ble Samsung dømt til å betale rundt 6 milliarder kroner i erstatning til Apple for brudd på patentrettigheter, og det kan føre til at Samsung må trekke flere av produktene fra markedet. Håkon Wium Lie, velkommen hit til oss. Du har med deg begge deler. Du er også, vi må snakke litt om det etterpå, du er altså en av initiativtakerne til Piratpartiet, du har på deg en t-skjorte også, men først om denne striden mellom Samsung og Apple, hva handler den om egentlig? Dette er en stor konflikt mellom to industrigiganter som begge lager mobiltelefoner og nettbrett. Og Apple hevder at de har enerett på å lage denne typen nettbrett. De har skaffet seg patenter som sier at de er de eneste som kan lage nettbrett med avrundede hjørner, og de er de eneste som kan zoome inn på elementer ved å klikke. Og dette er jo ting som vi mener er ganske klart, dette er den eneste måten å gjøre ting på. Så de prøver altså å hevde et monopol på en helt segment, industrisegment. Men var ikke Apple også først ute med dette? De har vært veldig tidlig ute, og de har vært veldig kreative. Men ikke først? Nei, de var ikke først med nettbrett. Det var de ikke, men det var de første som kanskje lagde det ordentlige, det mest brukervennlige nettbrettet. Men det å gi det monopol likevel, mener vi er helt feil. Samfunnet må være veldig forsiktig med å gi private selskap monopol, og for alle oss som skal på internett og ønsker å være der og bruke dingser og ha tilgang til mange produsenter, produkter fra mange produsenter, vi synes dette er veldig leit. Samsung har altså fått et erstatningskrav på 1 milliard dollar, 6 milliarder norske kroner, noe som vi tror kan ødelegge markedet. Andre produsenter vil være veldig nervøse for å komme på banen. De frykter altså Apples dominans? De frykter Apples dominans, og ikke minst Apples advokater. Apple har et kobbel med godt betalte patentadvokater som er villige til å gå til søksmål. Og dette er en ny trend i USA, som vi også ser nå komme til Europa. Derfor mener vi i Piratpartiet det er veldig viktig å stoppe dette. Vi ønsker ikke en industri som skal være dominert av enkeltleverandører. Internett er for viktig. Nå er det ikke du som har laget disse brettene, det er noen helt andre som har gjort, men dette med avrundede hjørner, hvis det er det som er problemstillingen, hadde det ikke da vært enklere for Samsung å lage en annen type nettbrett med, la oss si, rette hjørner? Altså, vi mener jo avrundede hjørner er noe helt fundamentalt. Jeg har med en god gammel norsk matboks her, som også har avrundede hjørner. Hvis dette er nok til å terge Apples advokater, så er det noe galt. Vi mener at ingen kan kreve monopol på avrundede hjørner. Disse tingene er så selvsagte. Og vi ser at andre industrier, for eksempel bilindustrien, vi ser at mange nye modeller ligner på hverandre. Det er ikke så lett å se forskjell på en Audi og Mercedes alltid, men de driver ikke og sender advokater på hverandre likevel. Dette er et svakhetstegn for hele industrien, mener jeg. Du er altså, eller representerer da, Piratpartiet, et parti vi sannsynligvis ikke har hørt om så mye tidligere, men hva er det for noe? Det er et parti som ble startet i Sverige, og som har gjort det ganske bra i Sverige og Tyskland og en del andre land. Vi prøver nå å komme i gang i Norge. Vi trenger 5000 underskrifter for å bli registrert i partiregisteret, så vi samler gjerne flere fra seerne. Målet vårt er å få fokus på teknologi og internett. Dette er blitt så viktig for så mange mennesker at vi mener at politikerne også må tenke mer på det. Vi ønsker for eksempel å kunne dele innhold på nettet. Vi synes at Fleksnes på YouTube er noe alle bør ha tilgang til, og det er ikke klart i norsk lov om det er lov eller ikke nå. Vi ser at dette med patenter kommer. Vi ønsker i stedet fokus på at man skal kunne dele og bruke ressurser og bruke internett på noe positivt. Men hvis noen da skal lage nye produkter som for eksempel nettbrett eller mobiltelefon eller hva det måtte være, tror du de gidder å gjøre det hvis andre da lager en kopi av det samme produktet? Ja, det tror jeg absolutt. Apple tjener såpass mye penger, det er jo verdens mest verdifulle selskap nå. Det å ligge først i markedet, det kan du tjene veldig mye penger på. Bevege deg fort, komme med nye ting hele tiden, tenke nytt, det skal man tjene penger på. Men man skal ikke tjene penger på å sende advokater etter konkurrenter på den måten de har gjort. Er Piratpartiet et protestparti, eller er målet Løvebakken også etter hvert? Det er nok mange protestanter hos oss, men vi sikter oss inn på Løvebakken, ja. Vi tror at vi trenger noen som kan teknologi. Vi ser stadig flere dataskandaler i det offentlige. Noen må kikke litt nærmere på dette greiene her. Takk for at du kom, Håkon Wium Lie.